Signet påskehøytid. De få av dere som er til stede i kirken, og de mange som følger messen i sine hjem. Den store kardinal Newman ble en gang spurt hva han hadde å si om legfolket, og hans svar var: vi ville se tåpelig ut uten dem. Dette står svært tydelig for meg efter noen ukers messefeiring uten menighet. Jeg skal balansere det litt. Vi har hatt en stor menighet som har deltatt med sin bønn, med sin gode vilje og sitt ønske om å motta Herren. Derfor er vår tjeneste ved alteret ikke bare symbolsk og bortgjemt. Den når frem til alle som vil høre Kristus til. Da gikk også den andre disippelen inn, han som var kommet først til graven. Han så, og han trodde. Det virker kanskje litt upassende å nyte denne påskegleden, samtidig som det er en tragedie som utspiller seg mange steder i verden. Men jeg mener det er nettopp de som nå opplever dødens mørke. Det er de som trenger at jubelroper runger over hele verden i dag. Gjennom Jesu oppstandelse er det vi kan tro at vårt liv ikke bare fordufter og slutter å eksistere. Livet kommer fra Gud, og det returnerer til Gud i evighet for å bestå og stråle frem over alle ting, til og med over døden. Guds rike er åpent for alle. I dag skal ingen sørge over sin synd, for tilgivelsen har strålt frem av graven, og ingen skal frykte døden. For frelseren har beseiret den. Jesus Kristus, Gottes Sohn, an unser Stadt ist. Oh,